Stig Inge Bjørneby, sportschef i AGF. Vi står her ved den første træning, spillerne er gået i gang med at varme op, og vi kan se nogle nye ansigter. Oliver Lund kunne vi præsentere i går. Sæt lige nogle ord på, hvad er han for en spiller, vi får ind? Oliver er først og fremmest erfaren og allsidig. Han kender ligaen godt. Han kender de kravene vi skal jobbe etter, og han er veldig motivert til å bidra. Han har tegnet en ettårsavtale. Vi synes det var nyttig å få til når han var tilgjengelig, og vi hadde muligheten, så benyttet vi den. Og Jesper Hansen har vi netop kunne præsentere her til formiddag. Ny målmand, alle kender ham fra 3F Superligaen. Hvad er årsagen til, at vi henter Jesper Hansen ind? Ja, det er mange, fordi igen da, så har han veldig solid erfaring. Spilt fotball på højt niveau, og er i tillegg til sine kompetencer som en topp keeper, så er han en person som vi svært gjerne vil ha i vårt miljø. Han kan være med og sette krav, og vi skal holde hverandre på tærne hele veien. Vi skal arbeide hardt for å bli bedre hver dag, og det er helt etter hans hjerte. Det er sånn han liker å arbeide, og han er også veldig glad for å kunne komme til AGF, og jeg synes det var en perfekt match. Hva er han for en målmann? Hvordan ser du ham som målmann? Altså han er jo god på det meste, og ikke minst også til å distribuere, både med hender og føtter, og vil skape en ro gjennom sin spillestil og sin væremåte ute på banen. Og det kan vi jo trenge med at han har unge spillere foran seg som trenger den roen han skaper. Og det gir oss definitivt en trygghet. Han har veldig mange viktige ferdigheter i forhold til vårt spill. Og en ny sæson, ny træning, første træningsdag, så er der også nogle ansigter, som vi ikke ser her i dag. Blandt andre Bror Blume, som vi har taget afsked med. Hvad kan vi sende Bror afsted med? Hvad for nogle ord vil du sætte på Bror, der har været i klubben nogle år, nået 100 kampe, i forhold til, at han ikke skal være hos os mere? Altså, Brors historie i klubben er fantastisk. Måten han kom hit på den gangen og den innsatsen han har gitt. Han er ekstremt lojal og hardt arbeidende. Man kan alltid regne med han. Så han har gjort jeg sa det til drengene nå, at han har levert en fantastisk periode av sin karriere for AGF. Og det er klart at vi ønsker han å lykke til med nye spennende eventyr. Og jeg er glad på Bror sine vegne, så skulle vi selvfølgelig gjerne hatt han litt lenger selv. Men vi skal forstå at Bror i hans situasjon, når de mulighetene som han har hatt dukket opp, så vil han prøve det. Og det Vi skal ønske han lykke til på veien, og han er alltid velkommen tilbake til vår klubb. Og vi har haft nogle legespillere i foråret. Hvad er situationen med nogle af dem? Vi ved, at Kamil Grabar er rejst videre. Alle de her legeaftaler er ophørt. Der er mange fans, der ligesom tænker, er der nogen, der kommer tilbage? Hvad kan du sige i forhold til situationen med legespilleren? For det første så er alle legekontraktene utløpt. Og så har det jo vært spesielt stor interesse, spesielt kanskje rundt Dix. Og Kevin, han er nå i en fase hvor han vurderer sine muligheter og bruker tid på det. Og det er jo ikke en hemmelighet at han vurderer andre muligheter enn AGF, og kanskje først og fremst andre muligheter. Han er ikke minst også med den innspurten han hadde forrige sesong, så er han blitt attraktiv i andre ligaer for andre klubber, så han benytter nå den tiden her til å vurdere hvilke muligheter han har, og så følger vi bare med på situasjonen. Og fremadrettet, kan du give os lidt et indblik i, hvad dit arbejde kommer til at bestå af i forhold til at tilføje kompetencer til truppen her hen over sommerferien? Ja, det er jo som du siger, rett og slett, at vi jobber systematisk utifra en plan på hvordan vi skal komplettere troppen. Den er ikke komplett enda, det har jeg også sagt til spillerne. Så det vil bli flere introduksjoner etter hvert, i tillegg til de vi har gitt i dag. Jeg er nødt til at høre dig, Stig, som tidligere spiller. Solskin, sommerdag, den her bane ser forrygende ud. Har du ikke lige lyst til at komme ind og finde støvlerne? Heldigvis ikke, men jeg er veldig glad på vegne af spillerne, for jeg kan jo huske, hvordan de første dagene er i en sådan preseason, og det er jo fantastisk, specielt hvis man har gjort et godt stykke arbejde under ferien. Ja, for de får også lov at løbe lidt. Ja, det skal de nok. Tak fordi du lige har tid til at komme her.